Johannes Thingnes Bø tok sin 12 verdenscupseier for sesongen med dårsdagens triumf på normaldistansen i Cannes-Morre. Med det tangerte han Ole Einar Bjørndalen. Striningen skjøt 4 perfekte serier på veien mot nok en seier. Han ligger an til å vinne 2,10,2 minutter foran lagkamerat Vetle Sjåstad Kristiansen. Thingnes Bø har vunnet 12 av 16 verdenscuprenn i vinter. Av norske skiskyttere er det kun Bjørndalen som tidligere har klart å ta like mange seirer i løpet av en sesong. Rekorden tilhører til Frankrikes superstjerne Martin Fourcade, som hadde 14 triumfer i 2016-17. Fourcade går ikke rennende i kanadiske Cannes-Morre. Han har gitt opp håpet om å ta sin 8. strake verdenscuptittel. Torsdagens renn var kuttet ned fra 20 til 15 kilometer på grunn av sprengkula som har herjet i Nord-Amerika den siste tiden. Strafferbom på standplass var også redusert fra 1 minutt til 45 sekunder i tilleggstid.